Hei, jeg heter Tom Stiansen, og jeg har vært programleder i 71 grader nord i over 10 år. Og i løpet av alle de årene så har jeg selvfølgelig plukket opp noen tips og triks som jeg tenkte jeg skulle dele med dere her i høst. Det første trikset, det selvfølgelig når du ute på tur. Du må alltid ha med en selfie-stang. For da kan det hende at det dukker opp noe fint i bakgrunnen hvis du vrir deg litt grann. Sånn som her for eksempel. Der har vi Lindesnes fyr. Så det var tips nummer 1.